Godt å lyve. Ferdig å sove. Blomsten min er vannet. Vannet. Ja, la oss gå ut i villagen og se hva som skjer. Uansett. Nå skal vi videre. Hei, bare deg igjen. Du, hei, du må ta deg. Hei, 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 du. Hei. Du. Hæ? Au! Du må betale. Au! Teiting, ass. Hei, Paul. Paul? Han hopper bare over det gjæret, ass. Ja, jeg tok med en nøkkel. Åh, jeg tok bare med min bøtte. Jeg tok ikke med noe å drikke det. Hei! Ikke steng meg. Det er her, da. Det er en liten gutt. Hotel? Hotel. Du, kan du hjelpe meg litt? Ok. Du hjelper ikke. Jeg må hjelpe deg. Ei! Ikke støtt meg ut! Au! Kunne ikke landet en sang? Meter til. Au. Jeg må komme hjem. Du. Hei. Du, kan du hjelpe meg litt, eller? Ingen snill. Følger den vanlige. Kan du hjelpe meg? Nope. Du har ikke stor nok nese. Tate villagers. Hva er det altså noe? Lei opp de tate greiene. Jeg har lyst på utkant. Au. På sengen. Vi lever faktisk i et veldig flott liv. Det er hos mitt. Hvorfor i all verden gikk jeg opp på et tre? Au! Og ingen gjør hjelp meg. Ei, hvem var det som bjeffet? Hvem var det som bjeffet? Hvem er det som bjeffer? Det var sikkert bare innbildning. Uansett. Jeg bør kanskje hvile. Vi bør kanskje hvile litt. What? Det er på her da! Det er fullt av lava! Hva har skjedd med huset mitt? Nei. Dette er bare en drøm. La oss taste det. Hvilke... Au! Det er bare det! Au, jeg brenner! Au! Jeg brenner!
Er det noe støv jeg kan ha? Jeg har ikke et annet hus uten lov. Hva søren har skjedd med huset mitt? Se på det. Hjelp, det brenner hos meg. Hjelp. Ingen i svømmebassenget, du. Hjelp meg. Det brenner. Jeg vet det. Det var jo stått brann. Det var det ikke. Nei, det var ikke meg. Men, jeg kjenner han. Au. Følg med snart hva som skjer etter hvert.